FN-sambandet har i samarbeid med Norad laget et undervisningsopplegg som heter Mateffekten. Her møter man 11 oppgaver som man kan bruke som en ferdig pakke, eller man kan bruke den stykkevis og delt. Dette undervisningsopplegget fungerer også som hånd i hanske til tverrfaglige tema bærekraftig utvikling, som skal være i alle fag i skolen. Mateffekten skal forklare barn og voksne hvordan maten vi spiser henger sammen med utviklingen i verden og klimaet og miljøet vårt. Vårt håp er jo nå at så mange lærere som mulig tar i bruk undervisningsopplegget om mateffekten. Her møter man oppgaver som for eksempel matfleip og matfakta, tegneserier der man følger matvarens reise fra jord til bord, kan spinne et lykkehjul, så man får opp nye ord om hvordan mat og bærekraft henger sammen. Man kan lage klassen sin bærekraftig kokebok, og sist men ikke minst selvfølgelig, lage bærekraftig mat sammen og lage et hyggelig måltid sammen. Jeg tror at lærerne trenger noen gode verktøy, og her får man en enkel verktøykasse for å lære barn om hvordan mat påvirker både utviklingen i verden og miljøet rundt oss. Hopp i det! Det er gøy med en matverktøykasse, og mateffekten, det å lære barn om de store sammenhengene mellom mat, utvikling og klima, det er kanskje noe av den mest matnyttige kunnskapen de kan ta med seg videre. Undervisningsopplegget om mateffekten ligger tilgjengelig, gratis og klart på fn.no/mateffekten. Så der kan man gå inn og sette i gang.